i litt sånn næringsfattige områder over tregrensa, så kan de være totalt dominerende. Så det er jo en av de vanligste organismene vi har da, i Norge, som vi egentlig ikke vet noen ting om. Da sitter jeg her med Ella Toen, som er forsker ved UiO, og nå er jeg nervøs, men Archaeorhizomycetes, altså har jeg i nærheten uttalt det riktig? Archaeorhizomycetes. Archaeorhizomycetes, heter ja, så jeg var ikke i nærheten. Hva er det? Det er sopp som lever under bakken, som vi egentlig vet veldig lite om, som jeg har studert nå i 2 år omtrent. Ja. Og levende i bakken, altså er det her ting jeg som en ikke-biolog kan oppdage ved å gå tur? Du kan jo egentlig ikke det, men du går på den hele tiden. Hvis du går i skog eller fjell, så gjør du det. Men du ser den ikke. Fordi den er såpass liten, man tror. Ja. Den er mikroskopisk, rett og slett. Jeg skjønner alle arter har jo en funksjon, men altså, gjør den her noe for naturen vi kan se og ta på, som vi setter pris på? Det er det vi egentlig ikke vet ennå, da. De ble oppdaget så sent som i 2011. Det er en hel klasse med sopp. Så det er jo veldig spennende at de er så nyoppdaget. Altså en klasse hos dyr for eksempel kan være insekter. Så det er på en måte en veldig stor gruppe organismer som vi ikke visste om da, før for 10 år siden cirka. Det er fascinerende at såpass stor artsgruppe kan være uoppdaget. Ja, absolutt. Men enn så lenge så vet vi ikke noe om hvilke funksjoner de har. Men i løpet av det prosjektet jeg har hatt nå, så har vi funnet ut at de er blant de aller vanligste soppene, eller organismene da, som lever i jord. Så kan jeg tolke riktig at her er det da også arter som er fra før ukjent, altså ny for vitenskap? Absolutt. Og har du funnet noen av dem? Vi har funnet veldig mange av dem, men egentlig bare ved hjelp av DNA. Så det gjenstår egentlig fortsatt en stor jobb i å prøve å finne de fysisk. Da. De er veldig vanskelig å få i kultur. Ja. Når noe er så smått som det du snakker om her, hvordan i all verden går det løs på å skulle kartlegge, sammenligne og dyrke? Hva du må gjøre? Nei, så det vi har gjort egentlig er å samle jord da, fra hele Norge, tatt med inn på labben, og så har vi DNA-sekvensert alt sammen. Så vi har fått DNA-sekvenser for alle på en måte mikroeukaryoter i jord, på tvers av hele Norge, men egentlig da for å lete etter disse soppene. Så det er rett og slett ved hjelp av DNA at vi kartlegger dem. Det er vanskelig for vanlige folk å finne dem, for å si det sånn. Vanskelig å plukke. Ja, vanskelig å plukke. Ja. Du sier at dere har vært over hele Norge. Kan du ha noen eksempler på hvor? Altså hvor vidsbredt har dere vært? Ja, vi har vært på Lista, også Finnmark, øst og vest. Til og med fått noen til å sende oss prøver fra Svalbard. Så det er 136 ulike sånne sampling-steder da, som vi har vært på. Og altså, målet, altså, det er vanskelig å beskrive et mål her, det er jo nærmest, vil vel aldri bli oppnådd, men hva er din drøm for at når det her er slutt? Altså, målet er jo å finne nye arter innenfor Archaeorhizomycetene. Nå finnes det 2 arter som er beskrevet, som de har fått i kultur i Sverige, men siden dette er en klassesopp, så regner vi med at det er kanskje 500 til 16 000, tror jeg estimatene er, basert på DNA-sekvenser. Så det hadde vært veldig stas da, å finne en norsk Archaeorhizomycet og beskrive den. Ja. Mellom 500 og 16 000, ja, det er ganske stort, ganske stort spenn. Usikkerhetssone. Ja. Jeg må også spørre, hvorfor dette? Altså, hva fikk deg til å tenne på å jobbe med akkurat det der? Ja, vi har jo på en måte sett disse i sekvenser i jord før, og spesielt på en måte i litt sånn næringsfattige områder over tregrensa, så kan de være totalt dominerende. Så det er jo en av de vanligste organismene vi har da, i Norge som vi egentlig ikke vet noen ting om. Så det er kanskje det uvisste ved det da, som jeg synes er spennende. Til slutt, er det mulig å få sett, jeg skjønner at det her er veldig smått, men finnes det noen bilder, noen mikroskopbilder, er det mulig å se det noe sted? Det gjør det. Så vi har kulturer av dem som vi ikke har på en måte fanget selv da, kan du si, de er fra Sverige, men der har vi mikroskopibilder, og gode bilder, så det går an å se dem. Spennende, og i og med at det er så stort usikkerhetsmål foreløpig, og en så stor og relativt nyoppdaget gruppe, så ser jeg for meg til klasse, så det her er ikke det siste vi hører om det her. Nei, absolutt ikke. Her kommer det mer. Ja, kjempegøy. Tusen takk, Ella, for at du tok deg tida for å snakke med oss. Bare hyggelig.